Ja, vi har nå sett på hvordan vi kan regne ut renter og nytt beløp etter at penger har stått i banken i et år. Men noen gang så kan denne oppgavetypen ha snudd helt på hodet. Og da skal du finne ut hva rentefoten er. Du får vite hva beløp det starter med, og hva slags beløp du får til slutt, eller hvor mye renter du får, og så skal du prøve å finne ut rentefoten. Og en oppgave kan jo være: du har 25 000 i banken og får 575 kroner i rente på ett år. Hva er rentefoten? Det er kanskje ikke så umiddelbart så lett å se hva du skal gjøre her, men her er jo spørsmålet egentlig: hvor mange prosent er det her av det? Så det kan egentlig omformuleres til denne oppgaven. Hvor mange prosent er 575 av 25 000? Og hvis du enda har det friskt i minne, så var jo det sånn at du tok 575 delt på 25 000 og ganga det med 100. Vi ser hva vi får da. 575 delt på 25 000 og gange 100. Da får vi 2,3. Så svaret her er da at vi har da en rentefot på 2,3. Vi kan sjekke om denne metoden er riktig ved å ta 25 000 delt på 100 og gange med 2,3. Da får vi 575, som du ser. Så det her er en helt riktig måte å gjøre det på. Ok, vi kan ta en til, og da får du vite beløpet det har økt til. Etter ett år i banken øker et beløp eller innskudd fra 150 000 kroner til 155 000 100 kroner. Hva er rentefoten? Denne oppgaven er jo litt en grad, kan du si, vanskeligere enn den forrige. For nå må du sjøl finne ut hvor mye renter som har det her beløpet har økt til på et år. Så finn rentene først. Og så bruk metoden over. Så vi får da 155 100 minus 150 000. Og da får vi det beløpet som vi ser her bak, altså 5100. Så vi får 155 100 minus 150 000. Det blir 5100. Da har vi renta. Så da tar vi bare
akkurat som i sted, 5100 delt på 150.000 ganger 100 for å finne rentepoten. Ja, vi ser hva det blir. Får vi en rentepot på 3,4%. Og som i sted så kan du gå tilbake og så kan du sjekke. Vi kan ta 150.000 ganger 3,4 delt på, nei, nu ganger jeg bare med 3 der, det blir feil. 150.000 ganger 3,4 delt på 100. Da får vi 5100, så det riktig. RF er lik 3,4%. Når du skriver det her på en prøve, så bør du jo skrive rentefoten i stedet for det her, sånn som jeg gjør det her. Metoden er ganske grei. Du må finne rentene. Når du har funnet rentene, så tar du rentene og deler på det opprinnelige beløpet, startbeløpet, og ganger med 100. Du kan skrive metoden opp her. 1. Finn rentene. To. Del renter på opprinnelig beløp. Og 3 gang med 100. Og så vanligvis skriv svaret som tekst. Husk prosenttegn. Så vi kan da se på et par oppgaver til det her. En. Et beløp på 75.000 kroner har økt til 75.937,50 på ett år. Hvor mye renter, nei, blir jo, hva er rentefoten? I banken. Det er den første oppgaven. Nummer 2. Innskuddet til Wilfred på 380.000 kroner øker til kroner, ja, vi kan skrive 380.750 på ett år. Hva er rentefoten i banken hans? Der tar ikke noe eksempel sånn som det her. De her to er begge to vanskeligere enn det første, men fordi at her må du regne ut rentene på begge. Men
Ikke la det skremme deg. Prøv å løse oppgaven for det. Lykke til.